Her er det sånn at hvis du ser på andre siden der, så er det et svart felt som går inn under fossen. Før jeg begynte å filme nå, jeg har stått her nede i kanskje 10 minutter, og rett før jeg begynte å filme nå, så gikk det en på, altså det svarte felt inn under på motsatt side, helt inni der, så var det en som prøvde seg på, ja, det er jo godt å si 3-4 kilo kanskje, noe i den duren der. Men han er nødt til å gå litt lenger til høyre. Han må opp på den der pallen der. Den pallen er jo den der på høyda der. Og hvis han kommer seg opp der, så ser han det at det renner bortover, oppe på den første avsatsen, det renner tvers gjennom fossen. Og der kan han da gå på tvers til venstre, og oppe til venstre der, egentlig rett nede for brukaret der, bak den der hammaren her. Der er det en høl, som vi sier på Vestlandet. Det er en plass der vattnet står stille, sånn som her nede. Og der kan da, der står han og så kviler før han går videre. Når han kom opp der, så er det for en laks, ja, det er peanut som går videre oppover der. Dette der, det går han så propell rett igjennom. Gaula-laksen er, hvis vi klarer å stå her, vi kan jo stå, for det filmen kan redigere oss etterpå. Den er lang og veldig slank. Denne her fossen her, den er da fredet i 1986. For dette er et såkalt oppgangshinder, og der får en da ikke lov å fiske. Det er jo et stort økonomisk tap for grunneigerne hvis du ser på det at du skal ta ut fisk. Hvis det er det som er målet. Men sånn som villaksen, den synger på siste verset, så det som vi kan gjøre her oppe i elva, er det at vi kan late være å ha noe særlig høyt fisketrykk. Det er klart et økonomisk tap, men sånn er det. For naturen må gå først, og vi må prøve å redde laksestammen. Og her er gyteområdet overfor fossene her. Det er en foss til lenger oppe. Her gyter laksen. Og her må da fisketrykket være lavt. Det skal være x antall kilo laks i elva som gyter. Og der så fisken blir tatt ut, og det er under første fossen nede. Men der er det laksetrapp, og der er det veldig god kontroll med teller og sånn, så vi vet at det kommer opp laks og populerer ut elva med tilstrekkelig yngel. Og det vet den egentlig. Dette her er da Gaula i Sunnfjord. En veldig underrated lakseelv, en veldig god lakseelv, men vi grunneigere litt oppi her, i alle fall vi som har 3 kilometer her, vi reklamerer ikke veldig hardt for dette her, og jeg som er grunneiger, jeg tar ut mine døgn og tillater ikke fiske. Det er ikke annet vi kan gjøre her. Vi må prøve å late oppvekstvilkårene være så bra som de er. Nå er jo sannsynligvis problemet til villaksen mange ting. Elvene er kanskje blitt for reine. Nå et noe, det er så vidt ikke laksen når den går opp her, men ungelen vil jo ha mat og vekse før den skal ut igjen som smolt. Det kan jo være et problem med at det er lite mattilgang i elva. Altså, vi har granskoger rundt oss her. Det er jo en miljøkriminalitet. Du kan jo se en her. Der er det dødt. Der er ikke næringstilgang. Vi har drevet en del rundt her og tatt lauskog og lagt i elven, sideelvene, for at det skal råtne. Og det råtning, det er jo da næring for ungel og sånt. Og så er det kvoter i elva. Det er maksimalkvoter på det som egentlig kan takast ut av fisk. Og det er det eneste som fungerer. Det er noen som er sånn en fisk per stang per døgn, det er ikke noe kvoter, det er bare å fylle på med folk og stenge, så kan du egentlig ta opp den. Gaula her oppe kunne vi sikkert med hardt fisketrykk ha tømt elva hvis vi ville. Det er noe et av problemene, så her må det være optimale oppvekstvilkår, vi må ta vare på smolten ut igjen og få laksen tilbake til å gyte, det er et problem. Så er jo et av de store problemene i Norge da, som er, vi har jo en touchable næring som vi kaller oppdrett, og de gjør akkurat som de vil, de bruker hva som helst. Ja, nå er jo det litt feil sagt, de prøver så godt som de kan, men økonomi, det er en næring som kun tenker på pengepungen sin. Det er en grisk næring som da forbruker naturressurser. Det var jo en liten tulling da, det var en sjøaure, den var ikke stor, men han var nå på vei opp. Tilbake til oppdrettsnæringen, sant? De ser på lommeboka, bruker avlusingsmiddel som ødelegger ting. Det er store luspåslag ute i fjordene, og ja, det er måttinga under der, det er ille. Det er et problem for smolten som skal ut, og de sier jo at hvis smolten får
ikke alt for mye luspåslag, så daua. Og overlevelsen selvsagt opp i elva, den er jo liten. Det er jo det vi kaller kjø her på Vestlandet da. Eller elveaure, kjøkjø, eller elvekjø, som da står fast her om vinteren. Da gjeter vi kjungel, og vi har ende, altså vi har andre predatorer som går oppe på, så lakseungen, det er en liten redskapning som må ha skjul, og der er vi også dårlige. I mange elver før det er et knalleksempel på at de plastrer elvebreddene, ikke skjul for ungel og sånne ting. Det er grusomt det vi driver med. Ja, vei ut så har det oppdretten ute, men det er kanskje det største problemet for laksen er det at han liker å ha rundt 11 grader i sjøen, når han er ute i sjøen og vekser opp. Og det, vi i Norge forsker jo ikke på sånt. Vi er verdens griskeste folkeslag med god margin. Så vi tenker bare penger. Men amerikanerne derimot, de forsker på sikt. Og de har, er jo en av de kanadier og amerikanere som ser på den atlantiske laksestammen. Da. Og de mener det at havet er begynt å bli så hett at laksen har veldig få områder der han kan stå og vekse seg opp før han kommer tilbake. Og du kan sammenligne dette her med at du har en flokk med dyr, kyr, sau eller gud hva du har. Lager en innhengning til det, så du lager mindre og mindre år for år. Selv om du setter det inn og det slipper ut hvert år og går inn i innhengningen, så blir det mindre og mindre, og det er mindre og mindre mat. Og da dauer en del av disse her. Og det har jo vært problemet. Her så jeg nå står, nede i den hølen her som vi sier da, der er det vært her på 70-tallet, og siden 60-tallet, og delvis litt inn på 80-tallet, så ble her tatt opp kanskje 20-30 fisk for dagen, uten at du merker det oppe på elva. Så her er det skjedd noe. Sannsynligvis klimaendringer og kombinasjon. Det er mange kombinasjoner her. Det er også elva her har vært så heit. Jeg sier at det er par og 20 grader så dauer laksen. Og det har vi har vært dit hen nesten her. Da står laksen i djuphølene her, der det er noenlunde kaldt. Laksen han liker sånn der 8, 9, 10, 11, 12 grader i elva eller noe sånt, og han synes han dette her er kul. Dette er et oppgangshinder, og her er det bygd ny vei som du ser oppe her, og her har en da, det er brukar som du ser gjennom trena der som hvitt, og her var veivesen og veien ble bygd, og hvis den da er på deg, så vi var som elveiger lag, så har de sprengt ut en renne bak brukaret, sånn at vi kan bygge trapp her, laksetrapp. Og det er en ting vi kan gjøre. Da ved det nede i den hølen her, eller den hammeren der, så bygger en såkalt lakseheis. Det er egentlig bare en sånn vindeltrapp for laks, der det er vatten opp, så han kan gå og snurre seg rundt. Her vil vi da sette pleksiglass i, litt dempet pleksiglass, ikke kommer mye lys inn, så han kunne gå bort og se inn på laksen når han gikk opp i dette her, og vi vil ha tellere og sånt. Dette anlegget her kommer til å komme på 10 millioner, og det er jo urimelig. Det som skjer i Norge er jo at sånt ville da bli pålagt på grunneigerne, og her er det egentlig ikke inntektspotensial. Sant? Vi må prøve å redde laksen, og da må vi ha veldig lavt fisketrykk, og lavt fisketrykk er låge inntekter, sånn som jeg gjør, som ikke legger ut i hele tatt. Jeg fisker en del selv, det er catch and release, det er litt omstritt, men hvis den bruker fornuftig utstyr og kroker, så er det relativt problemfritt. Du bruker kroker som gjør at laksen er vanskelig for å svelge agne, og da sitter han i kjeften, som vi sier, og da kan du styre han inn, og du kan sette han på igjen. Det vil jo være laksen blir skadet, så må du avlives, for det vil være uetisk, og så setter han ut igjen i elva. Ja, og da har du dette her, da var vi kommet ut i havet med et stadig minkende område, da er det stadig mindre ting som kommer tilbake, og så har vi da fiske i fjordene før han kommer opp. Dette her er jo et regime, vi har nå et tafatt regime som sitter her, så er totalt styringsuvilje må. De må regulere en del fjorder, ta ned oppdrettstrykket. Den lever nå på brasiliansk soya likevel, så det er nå en vegetar, fjøslaksen er vel vegetarianer mer eller mindre, men det blir nå laks ut av den også. Du må ta ned en del av, du må si det at det her er fjorder som er oppdrettsløse, fjerne fjordene, vi må ha strenge tiltak sånn at næringen må bruke penger på å fjerne lusa. Rømning for eksempel, det får de bøte. Dine næringer er så full i penger at de bøtene har de i lommeboka. Du må fjerne konsesjonen og si at har du rømning så mister du konsesjonen i mellom 5 og 10 år. Det svir, og da skjer det noe. Det eneste det jeg forstår her, det er krone og øre. Det er den.
Og så må en også regulere da fiske i fjordene før de kommer inn. Og det er nå bare fisk med stang. Garn er ikke lov, så det er jo gjort lite grann. Og så må du i de fleste elvene på Vestlandet så ha en foss nederst et oppgangshinder, så må der stenges for fiske til elva er populær. Altså det vil si når det har gått opp nok gytefisk, så kan en åpne for fiske egentlig i elva. Det gjelder egentlig hele elvestrenget. Den må være populært, og da må en vite hvor mange som er her, og hva en egentlig kan ta ut. Men det er klart det at hvis den sitter i den neste delen av elvestrengen og plukker ut fisk, før en vet at gytemålet er nådd, så har jo det et problem. Nå kan en del av dette løses med kultivering, det vil si at du fanger stamfisk, stryker den, og lager småyngel av den som vi setter ut i elva. Det blir gjort i din elva, og de grunneigere som sitter i neste delen her, er veldig ansvarlige. Dette er ikke et problem i Gaula, i alle fall ikke et stort problem, fordi at der blir det kjørt knallart, de tar ut kvotene, og det er catch and release. Så dine elva har disse kvotene, den var finere, det var en fin en. Han bare får ned igjen, han går for langt borte, han må opp på den der toppen der borte. Det er svart inn under hammeren der borte, hvis han har tenkt å komme seg. Dette var en annen. Da står det i alle fall en mellomlaks her, og den her, det er to stykker nedi her nå som prøver å gå elva. Pluss den lille tullingen som prøvde seg her, som da, man kan jo i hvert fall drømme om å komme seg opp han da. Men drømmer, det er jo viktig det også. Det var to stykker. De vil jo slippe seg ned igjen og hvile litt. Du ser der, hvis den ser bort her, så ser du elva går i en ring. Der bruker han minimalt med energi, og der står han. Og så bestemmer han seg for å gå på elva. Det her er fascinerende. Naturen er fascinerende. Ja, hvor var vi kommet? Ja, da er vi kommet til fisketrykket, egentlig oppgangshinder. Det er ikke alle elver som har det, men mange har det. Men der er de økonomiske interessene store. Og det er der det blir brukt penger for å ta vare på dette. Så det er jo en måte, det må jo en prøve å beholde, selv om det kan føles urettferdig for oss, som sitter opp det her med gyteområdet og egentlig regenererer laksestammen sånn at de kan få inntekt andre plasser i elva. Det er urettferdig, kan en si. Men det viktigste her er egentlig å prøve å gjøre så godt som en kan å redde laksestammen. Med de globale oppvarmingene her og temperaturøkningene i havet nå, så kan det godt hende dette er en tapt sak. Men så jeg sier, vi må gjøre det vi kan. Vi er sett til å forvalte naturen og ikke utplundre den. Det er ikke vår lodd her, det er ikke å plundre naturen. Vår jobb er egentlig å høste av den det vi kan, og syte for at den regenererer. Og det prøver vi så godt som vi kan her oppe. Vi leger ut lite grann, og da er det streng catch and release. Da kjører vi også på øret. Og det er kun skadet fisk som kan bli tatt opp, og det har vi kvoter for. Så vi har kvoter for at vi kan ta ut noe. Og hvis det egentlig viser seg det at i midtsesongen så er ikke gytemålet nådd, så har elveeier laget myndighet til å stenge fisket. Det er store økonomiske interesser en del plasser, så det blir da ikke gjort, men det burde gjøres. Og hvis oppgangen er veldig god, så kan elveeier laget også øke uttaket. Og det har blitt gjort, for vi er flinke her. Litt sånn slå selv på brystet og selv skryte. Dette her er en person som har innført dette. Han er et Atle Frøysland i Førde, og driver egentlig med fiskeforvaltning. Og han innførte kvotene i elva her, og sier at det eneste som er fornuftig, det er kvoteregulering. En død fisk, den er død, enten han er tatt av en person per stang, og x antall stenger for dagen. En levende fisk kan gyte. Ja. Nå kunne den egentlig ha gått videre oppover her. Det er en foss til oppe her. Jeg skal faktisk opp der nå og se, for det er laksetrapp der. Og den ligger ofte litt greinig som å ryddes vekk. Så der bruker jeg også gå og se om jeg får rydde opp dette her. For det er at over fossene her, dette sandafossene ligger på sandige gauler, der er det gyting og sånne ting. Og der må vi få fisken opp. Og derfor skulle en også ha hatt en laksetrapp her. Men så jeg sier det, 10 millioner er ikke sånn som vi bønder og hobbybønder har i lommeboka. Og det klarer vi aldri å ta inn igjen. Så her må storsamfunnet trakke til. Egentlig så er det vel sånn det at en kan legge grunnrenteskatt på oppdrettsnæringen, og så bruker den til å prøve å redde villaksen. Nå kan en si, hvorfor skal vi ta vare på villaksen? Men det kan vi si mye rart på kloden her. Vi kan se hvorfor i Helgoland skal vi ta vare på oppdrettslaksen, for han beriker bare en liten del av norsk befolkning. Jeg vil jo si det at en villaks er en mye større berikelse for befolkningen. Her kan hvem som helst komme og sitte her
i noen timer. Dette er tidlige sesongen, det vil være mye mer laks som går her senere når det kommer ned igjen. Men her har jeg sett, vi har sett en liten og en til, og jeg har sett en før jeg begynte å filme. Og det her er dette her er gøy, rett og slett. Jeg er ikke fisker egentlig, men jeg fisker lite grann, men jeg ser det at det er dette loddet vi egentlig har fått som grunneigere her. Så det hadde vært veldig fint hvis det offentlige hadde stilt opp her, og kunne bygge en laksetrapp her, for det klarer ikke vi som grunneigere selv, der inntekten i elva er store, så er vel betalingsevnen og i alle fall betalingsviljen liten for å gjøre sånne ting som dette her. Og da må det offentlige trakke til, og da får det offentlige da mer skattlegge. Og sier det at disse endringene som skjer nå med naturen vår og klima og sånt, det må, er en offentlig oppgave, og da må alle bidra. Også vi som har lite må bidra, men de som har mye må i alle fall bidra. De er jo, de har jo ingen betalingsvilje. Jeg legger merke til at de bare klager på om de må betale noe, og har tenkt å pelle seg ut av landet. Det må jo de gjerne gjøre. De får bare ta med seg pengene, og så stikker verdiene, de blir nå igjen her. Og så kan jo de gamble på en annen børs, hvis det er det de vil. Dette er vår sak. Ja, da var det lite batteri på telefonen her. Men jeg fortsetter til det er tomt, og da kanskje vi ser en laks til. Det er stor laks her i elva her også. Ja, tilbake, vi kan jo se litt mens vi står her og litt surra og går. På hissida, så var det også fisket der, og så var det laksefeller, det heter laksekjær her. Og det er egentlig, det er bare et stengsel for laksen til å gå opp, og så gikk det ut og tok opp laksen med håv. For laksen, han går aldri unna bakken, eller unna vatten, med mindre han sitter i krok. Da går han unna, da går han fort. Og da skal du være våken, hvis du har tenkt å få tak i han da. Og her når vi fisker før, jeg har fisket her, og får du laks her, så vil han stikke tvers over elva i det brune, og så går han ned til høyre her, og da må du slippe han forbi hammaren nede på høyre siden her, og da går han midt ut i elva, og da må du være kommet ned på den hammaren der, og dette går fort, skal jeg si det, her springer du, og når du kommer ned der, nå er det vegetasjon når vi fisker, var jo tre av vekka. Når du kommer ned der, da må du holde den på høyre siden i elva, for hvis den går på venstre siden nedover, så fer han. Da er han ferdig, da kan du klippe gutten og si takk og farvel til 200 meter senere, og kjøpe ny. Så det var fiske som var her før. Det som gjorde at det var stengt her i sin tid, var uetisk fiske. Og det er det vi kaller krøyking. Det er det at hvis du sitter her, så vil du kjenne laksen går i gutten, som vi sier. Og du kjenner han er borte i gutten, og da rykker du til, og så krøyker du han. Og det er uetisk og ikke tillatt, og det ble gjort her, og det er en av grunnene til det var stengt. Og dette skal være stengt. Det er et oppgangshinder, og her skal det ikke være lov å fiske. Det er bare sånn det er her. Altså, her står laksen på vår side og hviler når elva ikke er rett. Så slipper han seg over på his side, og så går han opp der, så vi så den hoppa midt i elva. Ja, det kan hende han kommer igjen, han er så stor, de slipper seg ned og kviler seg litt, og så prøver de igjen da. Nå må jeg da rapportere til de som er over i elva, at nå går laksen i neste Sandafossen, så han heiter, så da er det egentlig bare snakk om før laksen begynner å komme opp her, og de kan da fiske, og de kjører catch and release der oppe, og det er ansvarlig forvaltning i denne her elva her, og det er bra, og det er hele elvestrengen, de store økonomiske interesser som sier i enden av de oppfører seg veldig flott og syter for at det her kommer opp, styrer laksetrapper seg nedi her og syter for at dette er optimalt. Så vi har vårt på strekk, og det er faktisk en av grunnene til at din elva ikke er stengt. For vi har ting på strekk, det er elve i nærheten her der de ikke har ting på strekk, Gjølstra blant annet, så har vært stengt. Fordi at de klarer ikke, elva blir ikke enig, og det er, jeg vet ikke, jeg kjenner ikke det der, men det blir han stengt, så er det vel de klarer ikke å nå gytemålene sine. Men det klarer vi, og det har vi klart siden ja, felles elvelag i 2006, innføring av kvoter og sånt, og her vi styrer oss selv. Og det er bra. Vi skulle hatt litt offentlig støtte til egentlig å få fjernet disse oppgangshindrene. Nå er dette her ikke et oppgangshinder per se, men det er bare det at grunnen til at jeg står her nå, er at nå er elva riktig, kanskje litt høyere kundene våre, men nå er elva rett til at laksen går. Og hvis de hadde hatt en lakseheis her borte, så ville vi kunne populert elva fortere. Og da ville også laksen tilpasse seg,
sant? Fordi at laksen han kommer tilbake, det der han stod når han ble gutt. Og da er det sånn at hvis han kommer tidligere opp her, så vil laksen komme tidligere inn, komme seg tidligere opp i elva, sant? Fordi han vet at han kommer opp. Og da kan det være sånn at vi kan si det at ja, ja, vi klarer å populere elva veldig fort, hele elvestrengen, fordi at vi har laksetrapper, det har vi andre plasser nedi her. Det er 1, 2, 3 fosser under oss her, og det er alle laksetrapper. Så fungerer rimelig greit. Det neste er styrt av grunneier under der, og de styrer han optimalt. Altså, det er jo ikke noe eksakt vitenskap, men han blir styrt så optimalt så han kan styre. Og da er her er egentlig, her er dinne er faktisk det siste oppgangshinderet der en skulle ha brukt penger, sant? Veivesenet var veldig behjelpelig og skaut ut og renner bak brukaren, så den er klar. Må bare gravast opp igjen, det er fullt igjen nå. Gravast opp igjen, skytast ut en liten bit i øvre enden, og så må lakseisene bygges nede. Og grunnen til at vi gjorde dette der, var jo at vi sier at la oss si, etter veien er bygd, så får vi neppe lov å begynne å sprenge bak brukaren. Det har sikkert veivesenet en del ting det ville sagt om. Da måtte vi ha gjort det i natten, smulm og mørke. Men vi har sikkert blitt satt fast etterpå. Så det var tusen takk til Veivesen som gjør sånne ting som dette her. Ja, ja, nei, nå er det null batteri her, nesten. Så, ja, det er fisk her. Jeg skal ned igjen i morgen også, for å lade opp på telefonen. Jeg kan jo redigere litt film, hvis jeg gidder. Så det kan hende det skal, jeg snakker om det skal komme noe regn og bli litt kaldere og bedre veier, og da kan det hende det kommer opp litt mer vatten her, og så da kanskje han går bedre. Men så det står i alle fall 2 her ute, men nå har jeg stått så lenge at det ikke sikkert er mer enn de 2. Det ville nok ha prøvd seg da. Og så er det noen lille auren fjumpen som prøvde seg midt inni her. Ja. Ja, ja. Nei, men det var litt informasjon om elvestreng og laks og sånne ting. Som avslutning, vi gjør det vi kan, men villaksen den er ferdig. Punktum.